Ja, ja. Siv inn i snøen. Det kan jo bli veldig spennende. Nei, det er jo ikke noe. Det blir veldig tøft. Det har ikke prøvd. Ja, ja, jeg er nå på en måte... Men det kan gå. På en måte klar for... Ja, ja da, det er ikke så greit, vet du. Ja, det er jo en rask og fin modell, den her. Ja, den flyer bare innover banen her. Det er et veldig tøft spor når han kom ned. Så han får en ordentlig lav fil. Det er tøff i luften da. Men det er jo helt rett da, hvis du vet en 15-motor, ja. Det er litt lyd i han også. Det er noe kapitasjon rundt. Bomper, jeg synes vi tror det er en fuel-motor, ja. Men da klatrer ikke like godt i de andre. Nei, det er tung, vet du. Nå skal vi se om vi klarer at touchen går, da. Kan det gå? Det spørs om det går. Touch or crash. Crash and go. Prøve landing. Ringer han også. Kan vi take off telt? Stilig. Han vet hvor fin han var. Nå er det. Åh, den var fin. Det er jo faen lettere å fly på snø enn på vann. Prøve landing til. Takk for gøy. Helvete hvor fin landingen var. Fede du den fornemmest? Ja. Bare få synken på den. Det blir ikke smoothere enn det der. Altså, det kan jo svinge med ror også. Ja, nå er du nede i mer fin, ikke det? Ja. Ja, jævlig tøft! Helvete hvor tøft du var. Det var stilig. Oi, oi, oi. Helvete hvor god han var. Satan, det hadde jeg ikke trodd, altså. Det hadde jeg ikke trodd. Nei, ikke heller. Jeg hadde trodd dette skulle være rett igjen. Det er litt tungt i laget, da. Hæ? Jeg synes det er forferdelig tungt i laget, da. Motoren ser litt i minste laget. Ikke propellen. Nei, jeg har litt lite på å drive på. Nå skal vi gi oss ferdig bestillingen for langt. Vi tar til branden. Åh, creme brulé. Helvete hvor tøft dette var. Det var jævlig gøy.